Sansum, jeg heter Per. Sansum, du er en deilig kvinne. Vil du ha meg? Du skal se hvor fint jeg er med til. Aldri skal du tre det vev eller spinne. Mat skal du få, så du er ferdig å sprekke. Aldri så skal jeg deg i håret trekke. Ikke slå meg engang. Nei, var det litt? Vi kongsønner slår ikke kvinnfolk og slik. Er du... Ja. Jeg er Dovrekongens datter. Se, det treffer jo godt. Inne i Ronden er far min sitt slott. Da har mor min et større, så visste jeg fatter. Kjenner du far min? Han heter kong Bråse. Kjenner du mor min? Hun heter dronning Åse. Når far min blir sint, så sprekker fjellet. De raper. Bare hun tar på å skjelle. Faren min kan spenne under høyeste velven. Og mor min, hun kan stride. Stride. Har du ankledning i de fillene her? Du skulle se mine søndagsklær. Dette må komme i hug. Så er det rondefolkets skikk og bruk. Svefolk laget er alt vårt eie. Kommer du frem til min faders gård, tror det hender så lett du er på vei, tror du, i styggeste stenrøsen så. Ja, er det ikke likt hos oss? Alt gule vil tykkes deg, rusk og bass. Svart tykkes fint, og stygt tykkes ben. Stort tykkes litt, og skitten tykkes ren. Ja, så ser jeg at vi passer henne. Som ben og brukken, sånn. Hår og kamp. Mm-hmm.